Takk, president. Først så vil jeg takke komiteen for samarbeid i sakene, og jeg regner med at de ulike partiene vil redegjøre for sine synspunkter i løpet av debatten. President, vi har alle vært sårbare en gang i løpet av livet. Og vi vet at når vi er på vårt mest sårbare, så er det også tidspunktet vi har behov for å kjenne på mest trygghet rundt oss. Tryggheten for at når vi blir syke og trenger sykehjemsplass, så skal vi få det når vi trenger det. Tryggheten for deg som skal hjelpe oss hjemme, har den riktige kompetansen til å gjøre det. Og tryggheten for deg som står oss nærmest som pårørende, ikke sliter seg ut i en motbakke mot systemet, men får god avlastning og god hjelp. NRK Brennpunkt sin dokumentar «Omsorg bak lukka døra» skapte sterke inntrykk på oss alle. Den viste forhold i norsk eldreomsorg som er uakseptable, og den viste behovet for å styrke eldreomsorgen i Norge i årene fremover. I dag er det 240 000 mennesker i Norge over 80 år. Om 30 år vil det være 720 000 mennesker over 80 år. Det er en tredobling og en utvikling som vil påvirke hele samfunnet. Og de fleste eldre i dag, de bor hjemme, og sånn vil det også være i årene fremover når vi blir flere eldre. Men med flere eldre, president, så vil det også være behov for flere sykehjemsplasser og omsorgsboliger. President, i løpet av 8 år med Solberg-regjeringen så ble det lagt til rette for bygging og modernisering av omlag 20 000 flere heldøgns omsorgsplasser. Den satsningen ble gjort fordi Høyre er opptatt av at alle som trenger det skal få en sykehjemsplass eller plass i omsorgsbolig når den har behov for det. Dessverre ser vi at ikke alle som trenger det får det. Et nylig eksempel er fra Harstad. I 2 måneder så har en mann på 89 år med en demenslidelse ventet på å få en sykehjemsplass. Han er for syk til å være hjemme, og de 2 månedene han har ventet, har han tilbrakt på en madrass på gulvet på sykehuset, med en vekter som står ut forbi døra. Sånn kan vi ikke ha det, president. President, det er liten tvil om at det er behov for flere sykehjemsplasser og omsorgsboliger i kommunene. Og det er kommunene sitt ansvar for å sikre at kapasiteten er i tråd med behovene. Men det er også viktig at vi bidrar med nasjonal insentiv for mer utbygging. Derfor er Høyre svært kritisk til at vi har en regjering med Arbeiderpartiet og Senterpartiet som foreslår kutt i investeringstilskuddet for heldøgns omsorgsplasser, ja, som er det viktigste insentivet kommunene har. Det viser at vi har en regjering som fører eldrepolitikken i feil retning, og som ikke helt forstår situasjonsbildet som vil være i årene fremover. President, heldigvis kom det på plass midler til oppstart av 500 nye heldøgns omsorgsplasser i enigheten mellom regjering og SV i forbindelse med statsbudsjettet for 2023. Problemet er bare at en måned inn i det nye året så kunne Husbanken som forvalter investeringstilskuddet mellom at kassa var tom og at det kun var prosjekt for 2022 som hadde fått innvilget sine søknader. Det gjør at mange kommuner ikke kommer videre med sine planer eller må stoppe sine planer om å bygge flere sykehjemsplasser og omsorgsboliger. Derfor er jeg glad for at Høyre i sitt alternative forslag til statsbudsjett la inn midler til å kunne sette i gang 1000 nye heldøgns omsorgsplasser i 2023. Det ville bidra til flere sykehjemsplasser og omsorgsboliger for sårbare eldre ute i kommunene. President, Høyre er tydelig på at regjeringen i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett for 2023 må sette av mer midler til investeringstilskuddet for heldøgns omsorgsplasser i kommunene, og regjeringen bør kunne avklare om dette er noe som jobbes med. Det blir veldig vanskelig, president, når vi har en helse- og omsorgsminister som på den ene siden sier at kommunene skal fortsette å planlegge for flere heldøgns omsorgsplasser, mens på den andre siden ikke kan gi noen signal om regjeringen har ambisjoner for å øke potten for 2023. Det bidrar til å skape usikkerhet og uforutsigbarhet for kommunene. Så, president, vil jeg avslutningsvis si at Høyre mener at det må bli mer åpenhet i helse- og omsorgstjenesten. Det er jo grunn til at Høyre i regjering i 2016 innførte en plikt for kommunene til å føre venteliste og ha kriterier for tildeling av sykehjemsplasser, og at det skulle være åpenhet rundt det. Og jeg synes det er leit, president, å høre statsministeren spørre timen i januar omtale mer åpenhet i helse- og omsorgstjenesten for symbolske tiltak. For mange pasienter og pårørende så er ikke mer åpenhet symbolske tiltak. Så vil jeg bare si at Høyre også har fremmet et forslag om bruker- og pårørendeundersøkelser i kommunene som er viktig å ha for at vi skal kunne utvikle helse- og omsorgstjenesten. Og med det, president, så tar jeg opp det forslagene som Høyre er en del av.